Ja, da begynner det å nærme seg finaler. Norges mesterskap i håndball 2023. Dommere som skal dømme finale. Referees. Hoveddommere, sidedommere. Klokken er nå 17.02. Vi starter opp finalene om etter to minutter. Og vi håper at alle som skal være med i finalene er til stede. Det er jo én ting. Vi starter opp finalene med para stående. Venstre arm. Vi trenger også noen sidedommere, at vi er klare. Dommerne rullerer litt som det passer. Men vi setter i gang med para. Fortsetter med subjunior, junior, master, grandmaster, seniorklassene. Og så går vi over på høyre arm. Alle som skal være med i finalene, jeg håper de vet det selv. Det pleier som regel å være det. Men vi prøver også å kjøre at så fort en finale er ferdig, så kjører vi i gang med en ny finale direkte. Som sagt så starter vi para, subjunior, junior, master, grandmaster og så senior. Lykke til! Første match ut. Jan Arthur Aune mot Arthur Haltvik. Det er da Jon Arthur fra Nidarø håndbak. Møter da Arthur Haltvik fra Jølster. Dette er da en kategori hvor det var to deltakere. Det er da en seminal først, slik at begge deltakerne må da ha to tap, så har vi en vinner. Kom igjen, Arthur! Kom igjen, Arthur!
Stopp. Da var det en albufeil på Arthur. Vi ser også at her har de også gått I reimer. Albefeil på Arthur Haltvin for første stikk går til Jan Arthur Haltvin. Albefeil, Arthur Haltvin. Neste sjanse. Hvor litt kjøy. Da har vi en vinner og Norges mester I parastemning. Mesteren Jan Arthur Aune. Neste klasse ut, superjunior gutter pluss 70 kilo. Det da William Lillemo. Går inn I finalen med null tap. Skal da møte August Larsen Eriksen. Et tap. William Lillemo, Jølster idrettslag, møter da August Larsen Eriksen ifra Skien håndbak. Og
Tredjeplass i kategorien om bransjemedalje har da gått til Robert Bresnes. Håvard Mannsokker, Leo Åndal, om å gjøre seg klare. Det junior boys, minus 75. Går etter subjunior. Tredjeplassen her har da gått til Victoria Arnold. Alle juniorer som vet at de i finale, stell dere opp og gjør dere klare, så går finalene litt raskere unna. Junior, junior 18, junior 23. Og neste finale ut er junior gutter 18 år, minus 75. Håvard Mannsokker, Leo Åndal. Det da Tuva Kjærland, Norgesmester i subjunior, minus 65, venstre arm. Neste finale ut, junior gutter 18 år, minus 75 kilo. Håvard Mannsokker går inn i finalen med null tap. Leo Åndal, ett tap. Håvard Mannsokker, Hardanger håndbak, Leo Åndal, bratt i hjelp. Tredjeplassen her har da gått til Nikolai Sunde Fjølstad. Neste finale ut etter junior minus 75 er da junior gutter minus 85. Neste ut Martin Esborg, Asbjørn Kjærland. Kampen her da går da i Reimer. Ja! Ja! Da har vi en vinner, og
og det er Håvard Lundsokker, årets junior 18 Norgesmester, minus 75. Neste ut er da junior gutter 18 år, minus 85. Martin Esborg, 0 tap. Aspen Kjærland, 1 tap. Og etter minus 85-klassen så er vi da pluss 85-klassen. Det er da Johannes Hartmann og William Lillemo. Og tredjeplassen i klassen junior 18 år minus 85, den gikk til Samuel Einnes. Har du feil? Og Martin Esborg kommer til håndbak. To alpefeil. Rematch. Og der er vi vinner og Norgesmester, Aspen Kjærland, Hardanger, håndbak. Neste finale ut, junior boys, eller junior gutter, 18 år, pluss 85 kilo. Johannes Hartmann, 0 tap, og William Lillemo, 1 tap. Bransjemedalje her har gått til Joey Almås. Og etter finale junior gutter 18 år pluss 85, så er det junior jenter 18 år minus 65. Ine Fegstad og Tuva Kjærland er i denne finalen. Go! Stop. Og vi har en Norgesmester. Det er Johannes Hartmann! Som sagt, neste ut, jenter 18 år, minus 65 kilo, Ine Skjegstad, 0 tap, Tuva Hauger, 1 tap. Vi fortsetter etter denne finalen, så er det junior 18 jenter pluss 65 kilo. Det er Maria Karlsen og Victoria Berger. Og tredjeplassen her har gått til Hanna Emilie Tholås.
Og vinner av Norges mester, Ine Skjegstad Kovel. Da neste finale, Maria Karlsen mot Victoria Berger. Maria Karlsen da med 0 tap inn mot finalen. Og etter jentefinalen så fortsetter vi med junior gutter, 23 år, minus 75. De da Sondre Brekke og Oliver Skrystedt. Og tredjeplassen her har gått til Inanda Prestegård. Det Reimer. Vinner av Norges mester, Maria Karlsen! Neste par ut, junior gutter, 23 år, minus 75 kilo, venstre arm, Sondre Brekke, 0 tap. Oliver Skryseth, 1 tap, henholdsvis ifra Sondre Brekke fra Hardanger, og Oliver Skryseth ifra Sandefjord Håndbakk. Da vi altså neste juniorfinale, det minus 85 kilo gutter, Runa Berg mot Vetle Kjelse. Go! Og vi har en vinner, det Sondre Brekke, Hardanger Håndballklubb. Neste ut, Runa Berg, 0 tap. Vetle Kjelsen med 1 tap. Og etter denne finalen så har vi junior 23 pluss 85 kilo. Det Alexander Heimdal og Johannes Hartmann. Runar Berg, Jølster Håndballklubb. Neste opp, junior 23, ubeseiret, Alexander Heimdal. Ifra Bergen Armeslingklubb. Møter da Johan Hartmann ifra Lærdal. Tredjeplassene her har da gått til Jakob Gungør. Etter juniorfinalene så går vi løs på masterfinalene. Go! Come on in! Stop!
Oliver og Alexander Helland. Og i masterfinalen minus 80 kilo. I neste finale så det Rune Mølnå mot Ramonas Barstad. Alexander Heimdal, årets junior norgesmester i pluss 85 kilo venstre arm. Da går vi løs på masterfinaler. Første masterfinale ut er mastermenn minus 80. Det er Rune Mølnå. Går inn i finalen med 0 tap mot Ramonas Barstad med 1 tap. Her fikk Gøran Åndal bronsemedalje. Neste masterfinale ut er mastermenn minus 100 kilo. Den går mellom Bård Grindheim og Øyvind Birkeland. Her har vi en norgesmester i mastermenn minus 80 kilo, Rune Mølnå! Da går vi over til mastermenn minus 100 kilo, Bård Grindheim, 0 tap, Øyvind Birkeland med 1 tap. Og etter mastermenn minus 100 kilo, da går vi opp på mastermenn pluss 100 kilo. Det er da Frode Rønning og Frode Rui. Bronsemedalje.
Og Norgesmester i klassen på maskenen, minus 100 kilo, Bo Rinheim! Neste ut, Masterman pluss 100 kilo, Frode Rønning. Null tap. Vidar Heggen. Frode Rui. Ett tap. Neste finale ut etter Masterman er da Grand Masterman minus 80. Her Erik Berger, Vidar Heggen. Og vi har en Norgesmester, Frode Rønning! Da kjører vi i gang med Grandmastermann, minus 80 kilo, Per-Erik Berger. Null tap, Vidar Heggen med ett tap. Og neste finale ut etter denne er Grandmastermann. Minus 100 kilo. Der deltakerne er Øyvind Birkeland og Ottar Berg. Starter da med riktig reimer. Vi har en vinner og Norgesmester i Grand Masterman minus 80 kilo, Per-Erik Berger! Da har vi Grand Masterman minus 100 kilo, Øyvind Birkeland. Null tap. Ottar Berg går inn i finalen med ett tap. Og neste finale ut etter Grandmastermann minus 100 er da en Grandmastermann pluss 100 kilo som da går i en semifinale først, i og med at det var kun to deltakere. Og her så har Petter Andersen fått en flott bronsemedalje. Og etter Grandmasterfinalene så starter vi opp med senior damer minus 65 kilo. Albufeil på Ottar Berg. Og en finale over tre kamper i Grandmastermann pluss 100 kilo. Det er Frode Skjegstad mot Frode Rui. Og
etter siste Grandmaster-finalen i venstre arm starter vi opp på senior-siden, og vi starter med senior-damer minus 65 kilo. Det da Ine Skjeggstad mot Huva Gjerland. Fokus! Fokus, Frode! Kom igjen, Skjeggstad! Kom igjen! Fokus! Fokus! Men der har du! Rett ned! Fokus, du har! Hei, Frode! Stort forskjell! Men der har du! Rett på! Go! Og første stikk i finalekampen går til Frode Rui. Damer minus 65 kilo. Ine Skjeggstad, null tap. Møter Tuva Kjærland med ett tap. Som går til Gori Reimer. Her har Gry Anette Hvid fått en bronsemedalje. Julie Krosbo mot Maria Karlsson.
Og her har EU-unge Jan-Erik Sunde tatt en bronsemedalje! Reimer. Her går jo Sondre Brekke inn med null tap. Andre Engene med ett tap. Og der har vi en nok en verdensmester, og navnet Sondre Tveit Brøtte. Neste ut i seniorfinale for damer, minus 75 kilo, Julie Tronsmo. Null tap. Maria Karlsen kommer inn i finalen med ett tap. Og etter damefinalen, så kommer en seniorfinale med en minus 75 kilo, bestående av Stein Furuhaugen og Martin Hansen. Og vi fortsetter jo bare med, nå er det bare seniorklasse menn, opp til pluss 110. Først ut, senior menn minus 75 kilo, Stein Furuhaugen, møter da Martin Hansen. Tredjeplassen her gikk til Vladimir Tolik. Og neste par ut etter 75-plassen er da Lars Mattis Andresen mot Øyvind Ausli. Getting better.
Og vinner av Norges mester, Martin Hansen! Neste finale ut, seniormenn, minus 80 kilo, Lars Mattis, comeback Andresen, mot Øyvind Elstrid. Vi går inn i finalen med Lars Mattis, 0 tap. Øyvind Elstrid med 1 tap. Og neste finale ut består av Frank Roger Heimdal og Darius Anelauskas i senior menn minus 90. Går i Reimer. Og i denne klassen så har Tommy Mortensen årlig tatt en blått bronsemedalje. Henholdsvis foran Torvald Fones, Kent Martinussen og Nikolai Dahl. Kom igjen nå, hei på guttene! Vi kjører da selvfølgelig senior menn minus 85 etter minus 90. Nei, her vil dere følge oss. Sitter vi der igjen.
Geire og Norges mester i senior menn minus 90 kilo. Bra. Roger Heimdal. Då går vi over til senior menn minus 85 kilo. Alexander Heimdal. Null tap. Ronny Risø med ett tap. This way. Center, this way.
jo. Her er en match som går i regnet. For øvrig Lars Endre Tollefsen fått en flott bransje medalje. Vi har en vinner. Bård Grindheim, Norges mester. Seniormenn minus 100 kilo. Neste finale ut, seniormenn minus 110 kilo. Joakim Skårn, ubeseiret. Skal møte Vetle Sommerstad med ett tap. Ren finale klubbmesterskap mellom Joakim Skårn og Vetle Sommerstad, begge to fra Lambombak. Og tredjeplassen her gikk til Benjamin Sund. Siste finalen i venstre arm, den tjener med en pluss 110. Og vi har en Norgesmester i tjener med en minus 110, Joakim Skåre! Og siste finale ut i venstre arm, den tjener med en pluss 110 kilo. Den går mellom Raimond Lillemo og Sindre Torbjørnsen. Og her har Sigbjørn Sønderland fått en bransjemedalje. Her har vi en Norgesmester, og navnet på Norgesmesteren her er... Det var rematch. Jeg var litt rask.
Bytte side. Og en Norgesmester, Sindre Torbjørnsen, Stord Håndbak. Da har vi en 2 minutters teknisk pause. Vi skal da bytte om på bordet slik at vi starter om med høyre arm. Og vi starter da om med subjunior gutter minus 70 kilo. Du begynner å gutte minus 70 kilo. Det er jo en kategori hvor det var kun 2 deltagere. Derfor går vi inn i en semifinale. Neste ut, vi kjører også en subjunior gutter pluss 70 kilo. Etter den finalen her, det er William Lillemo, som skal møte Gustav Eriksen. Det var Albufeil, og første stikk gikk til Robert Gresnes. Tredje kamp, som er da avgjørende. Grunnen til at disse her har 3 matcher, det er at kategorien hadde kun 2 deltakere. Derfor gikk de inn i en semifinale, før de da gikk i finalen. Bære og slippe enn å tape.
då. Og vinner av Norges mester I Superjunior minus 70, Mikkel Oppen. Neste finale ut. Superjunior gutter pluss 70 kilo. William Lillemo. Null tap. Mot August Eriksen med ett tap. Og etter denne Superjunior plassen så går vi over til subjunior jenter. Det da Hanna Tolås mot Tuva Kjelland. Det da en kamp som går til de remmer. Her har Kristoffer Brykberg tatt en flott bronsemedalje. Og vi har en vinner, og det William Lillemo. Neste finale ut da subjunior jenter minus 65 kilo. Hanna Emilie Tolås mot Tuva Kjærland. Og her har Victoria Arnold fått en flott bransjemedalje. Vinner og Norges mester, Hanna Emilie Tolås. Neste ut, junior 18 år gutter, minus 75 kilo, høyre arm, Håvard Mannsåker. Skal møte Leo Åndal. Samtidig så kan vi også junior 18 år minus 85, Asbjørn Kjærland og Martin Esborg også gjøre seg klare. Og I denne klassen så har Vegard Brun tatt en bronsemedalje.
er junior 18 år, minus 75 kilo, Håvard Mannstokker. Neste par ut, junior 18 år, minus 85 kilo, høyrearm. Asbjørn Kjærland møter Martin Esborg. Og tredjeplassen her har gått til Samuel Einnes. Etter denne finalen så har vi gutter 18 år pluss 85 kilo, Johannes Hartmann mot William Lillemo. Go! Vinner av Norgesmester Asbjørn Kjærland. Neste finale ut, Johannes Hartmann mot William Lillemo. Og etter dette så har vi også en junior 18 år jenter, minus 65 kilo. Denne går mellom Ine Skjegstad og Anna Olås. Norges mester her er Johannes Hartmann. Neste ut er en juniorfinale for jenter. Den går mellom Ine Skjegstad og Hanna Tolås. Frode Andersen, kan du åpne litt vei her? Jeg minner om at det er en del finalister som skal gå i den gangveien til høyre på scenen. At vi har den åpen sånn at finalistene kommer opp på scenen. Og der har vi også en norgesmester. Det er ingen ringere enn Ine Skjegstad. Og neste finale ut, junior jenter, pluss 65 kilo. Den går mellom Maria Karlsen og Victoria Berger. Og tredjeplassen her har gått det i Nanda Prestegård. Og etter denne finalen så starter vi opp på junior 23 år, gutter. Minus 75 kilo, det er da Oliver Skryseth og Birk Olsen. Go! Denne versen går da til Reimer. Thank you.
Albefer Maria Carson. Vinner som gjør at vi har en omkamp. Dere har Norgesmester jenter 18 år, minus 65 kilo, og hun Maria Carlsen. Neste finale junior gutter 23 år, minus 75 kilo, Oliver Skryseth. Sandefjord Håndballklubb møter Birk Olsen ifra Espen 09. Og her har tredjeplassen gått til Stian Sebastian Haraldsen. Hold.
fokus på albuen, Oliver, hold den ned. Kan du slippe, Bill? Og vinner av norgesmester, Oliver Skryseth. Neste finale ut, junior gutter, minus 85 kilo, Runa Berg mot Vetle Kjelsen. Bjørnar Langseth til sekretariatet. Vinner av Norges mester, Runar Berg. Og så går vi opp til junior gutter, 23 år, pluss 85 kilo. Alexander Heimdal skal møte Johannes Hartmann. Og etter siste juniorfinalen så starter vi med masterfinalen. Mastermann minus 80. Den går mellom Rune Mørne og Per-Erik Berger. Men først, junior gutter 23. Alexander Heimdal, Johannes Hartmann. Kamp går i ære. Og her har Filip Dahl tatt en bronsjemedalje. Vinner og Norges mester, Alexander Heimdal. Da går vi over på masterfinaler og mastermann minus 80 kilo. Rune Mørne skal møte Per-Erik Berger. Og her har Ramonas Barstad Sandefjord Håbak tatt en bransjemedalje. Hold on.
Domaskrep. Neste finale ut da maskeren minus 100 kilo. Det da Øyvind Birkeland som møter Rå Bård Grinheim. Go!
Og neste masterfinale ut mastermenn pluss 100 kilo. Frode Rønning møter Frode Rui. Og vinner Frode Rønning. Da går vi over igjen Grandmaster-finalene. Og først ut Grandmasteren minus 80 kilo. Per-Erik Berger møter Vidar Heggen. Her har tredjeplassen gått til Arthur Haltvik. Vinner og Norgesmester av Grandmastermenn minus 80 kilo, Per-Erik Berger. Og neste ut, Grandmastermenn minus 100 kilo, går mellom Ottar Berg Jølster og Petter Andersen fra Sandefjord. Her har Henrik Hartmann fått en bronsemedalje. Etter Grandmaster så starter vi med senior damer først, men vi skal også ha Grandmaster menn pluss 100 kilo. Og det Frode Rui og Torbjørn Volla. Stiller du deg bare litt aggressivt, Petter? Kom igjen, banker du det? Kom igjen, Ottar! Og er det vinner og Norgesmester av Grandmastermenn minus 100 kilo, Høyrearm Ottar Berg. Da kjører vi i gang med Grandmastermenn pluss 100 kilo. Den går mellom Frode Rui og Torbjørn Vollan. Nei. Ikke noe, Torbjørn!
Vi starter opp med seniorklasser, så starter vi opp med senior damer minus 75 kilo. Minus 65 kilo, beklager. Den går mellom Inger Skjengstad og Tuva Sjøland. Nå får du bare fokusere nå, tenk på hva vi har snakket om. Seniorklassen for damer, så går vi på første seniorklasse for menn, og det da senior menn, minus 70 kilo, som da går mellom Sondre Oddesland og André Engene. Sondre Abusland og André Engene.
Her har, som sagt, evig unge Jan Erik Sunde tatt en bransjemedalje. Ser ut, da sendument minus 75 kilo. Det da Martin Hansen mot Vladimir Kolder. Reimer. Martin Hansen, Vladimir Tolik. Tredje plass og bransjemedalje til Erlend Jensen. Så går mellom Julie Kronsmo og Maria Karlsen.
Og her har Mariann Hauger tatt bronse. Dalje. Vi har enda en vinner av senior damer høyre arm og dobbeltvinner Julie Tronsmo. Vi fortsetter videre vi. Det da senior menn minus 80 kilo. Det da høyre arm Øyvind Østli mot Lars Mattis Andresen. Begge land håndbak. Og tredjeplassen her gikk til Tommy Mortensen Årli. Og beste seniorfinale, det seniormenn minus 85 kilo, det Alexander Heimdal som møter Runar Berg. Møter Runar Berg, og her har Frode Andersen tatt en bronsemedalje. Thank you.
Neste semifinale etter denne kjennemenn mine sønnere. Og den Ole Gunnar Isager møter da vår grinner. Vinner og Norges mester, Frank Roger Heimdal. Da kjører vi i gang neste finale. Vi, Jenny Mann minus 100 kilo, høyre arm. Ole Gunnar Isager. Blå skjorte. Bård Grinheim Lærdal i rød overhead. Etter denne finalen her, så har vi to gjenstående. Det er da senior med en minus 110. Det er da Joakim Skåren som møter Vetle Sommerstad. Og så er det senior med en pluss 110-klassen, som da går mellom Bjørnar Langseth og Frode Rønning. Da går vi over i senemenn minus 110 kilo.
Joakim Skåren. Ubeseiret. Møter Vetle Sommerstad. Begge land kom bak. Og her har Benjamin Sund fra Brønnøysund tatt tredjeplass. Og bronsemedalje. Og vi har en vinner, dobbeltnorgesmester Joakim Skåren. Og da vi klar for den siste finalen I Norgesmesterskapet 2023. Og det senior, men pluss 110 kilo høyre arm. Bjørnar Langseth, Nidarø Håndbak, møter Frode Ronning fra samme klubb, Nidarø Håndbak. Og tredjeplassen her gikk til Atle Ulriksen. Thank you.